C'est génial. Combien de småbuskar är det? Hvorfor krev du rett mot det? Skulle du krakke litt til høyre, så ikke jeg sett hvor... Sten der innenfor. Men hvis du kommer deg bort litt nå, så har du en liten bakke du kan ligge under. Jeg lurer på hvordan jeg så meg der. Nei. Du er ikke inn i zonen, Alex. Prøv å krype deg frem til steinene. Alex er bare en igjen. Alex? Han ene er nokka han. Når du nokka han første. De der er... Det er fra venstre siden. For du nokka han ene som med sånn koppe granat. Nei, herregud, Alex. Han må springe nå. Nei, jeg trusser det. Jo, der. Han spring. Du må også bevege deg. Tror det. Nei, du må ikke. Sånn. Han må komme til deg. Han må pushe deg. Ja, men det er to stykker. Han vil resten av den andre. Ja, stemmer. Nå skal du ha granat. Nei! Jo, vi vant jo. Ja, det er det jeg sa. Fy faen, altså. Alex!